Ja. Dette blir spennende da. Jeg glemte å ta med sekk. Oh my god. Få se hvordan det går. What's up, people? Woo! Saga. Jeg har faktisk kjøpt meg en ny hjelm. Som jeg akkurat fikk. Men jeg måtte ut og løpe og kjøpe meg ny intercom som jeg har inne i jakka her. Fordi smarte meg glemte sekk. Så jeg skal prøve å filme en unboxing og first look på den nye hjelmen. Jeg bytter fra Senna. Rett og slett fordi de fleste jeg kjører med Scalarider Packtalk. Alle typer intercom er jo like bra. Alle de high-end intercomsene har jo like bra lyd og så videre. Men det kommer helt an på... Oh, wow. Panigale. Det kommer helt an på hva de fleste du kjører med bruker. For det er bare helt slitsomt å koble en mot en annen type eller et annet merke. Oi, er det Ducati kind of day, eller? Intercom. Og kanskje monterer jeg kamera på det. Jeg er usikker på om jeg skal beholde kamera på den andre hjelmen for vlogging. Jeg får se. Hvis dere ikke har sett hvilken hjelm jeg kjører med nå, så kan du se det oppe i høyre hjørne. Jeg tenkte jeg kunne ta en unboxing av min nye hjelm, som er i den pakka her. Og samtidig kjøpte jeg meg også nytt intercom-system, som er Packtalk Bold. Og det her er min gamle hjelm, som dere kanskje har kjøpt med. Det er en Arai Rebel med GoPro på munnen, Mikadapter og Senna TS. Jeg bytter fra den til den andre, fordi fleste kompisene mine kjører med Packtalk. Og ja, det er en bra hjelm. Det er en jævlig bra hjelm, men jeg vet ikke. Den ser ikke så slick ut på en R-sykkel. Og den sykkelen der. Så kanskje den andre vil se bedre ut. La oss unboxe. Det er en... AGV-hjelm. Jeg kjøpte selvfølgelig med ekstra visir som er sotet. Race Teardrops. For å ha på... Når du kjører på banen så kan du bare dra de av i stedet for å vaske hjelmen. Her er hjelmen. You gotta wait for this one. Hva annet er i pakka? Instructions. Klistermerke selvfølgelig, og så videre og så videre. Oh my god. Ser ut som noen sørte lim inni der. Men her er pinlocken. Er det bare en? Ja. Få se. Sånn. Ah, antiklimaks. Det er en AGV Corsa R i fargen Arabiata, som betyr spicy, tror jeg. Og det var så nice. Med en liten clear spoiler, som jeg kanskje lakkerer, jeg vet ikke helt enda. Så tenkte jeg å installere Cardon nå. Oi, shit. Det tror jeg blir for vanskelig å fylle med, så jeg viser deg når den er ferdig installert. Oh. Wow! Så akkurat vært å prøvekjørt med hjelmen. Så mye lettere enn Arai-hjelmen jeg har fra før, og ja, det var bare sykt dykk. Og den blokkerer faktisk mye mer lyd også, den hjelmen her. Så monterte jeg den, jeg vet ikke om jeg viste installasjonen, for det var litt vanskelig å vise inni der med høyttaleren og slik, men ja, den ble ganske bra.